Hei alle sammen. Fredag 1. februar. Mildværet har slått til i Oberammergau, og da nok en gang på starten til König Ludwigslav, som braker av gårde søndag 3. I dag har Skigo testteam vært ute og testet både glid og feste. Vi har testet i bakken rett bak meg her, både med faktortest og med festetest da. LF graffitibånd, det er veldig store og harde snøkrystaller, på grunn av det er produsert snø og mikset snø. Så LF Graffit varmes inn, børstes godt ut, som jeg nevnte tidligere også. Få ut all graffitten av strukturen, så bruk en Skigo har en kjempebra stålbørste. Bruk denne for å få ut all resterende glider. I dag, ingen tvil, HF gul. Og på glid så hadde vi CM10 florkloss, som du stryker på og varmer inn på høy varme. Ikke noe topping i dag. På feste, helt klart, tynt lag med isklister i bånd og HF gul. Det ga en ekstremt bra feste og veldig godt slepp og glid. Det skal regne noe mer, og det skal fortsatt være ganske grått her i Oberammergau i resten av dagen. I morgen skal det fryse på, men det skal komme mer nedbør. Følg med på skigo.no, på Facebook, Twitter og ikke minst Instagram, så kommer vi tilbake med mer. Hei!